Birker Bjørnarsson, gratulerer med mål i Redebyen. Hvor godt var det? Jo, det var utrolig godt å komme av benken og klare å bidra. Men det er ikke mye til å ta 3 poeng. Hvordan er det da å komme tilbake? Nå var det vel 2011 sist du spilte på SR-Bank Arena. Er det godt å være hjemme igjen? Jo, utrolig godt. Det er alltid kjekt å spille her i Stavanger, spesielt når det kommer folk. Og ja, det var, som du sier, det veldig, veldig lenge siden, men det kjentes godt. Det er godt å høre. Du hadde vel ikke trodd at du skulle være her bare for kanskje et halvår siden? Nei, det var litt spesielle omstendigheter som gjorde at jeg fikk den muligheten, og så er jeg glad for det, og så gleder jeg meg til å fortsette. Det er godt å høre. Du er jo nå den mest erfarne, er du ikke det, på dette vikinglaget? Hvordan ser du på din rolle nå, som sikkert er litt annerledes enn det den var for 12 år siden? Jo, jeg har hatt en lang karriere og bygd på meg mye erfaring, og det skal jeg bruke mye inn mot troppen og prøve å bidra så godt jeg kan. Det er også godt å høre. Hva tanker har du nå da? Nå har du kontrakt ut sesongen. Hva tenker du om videre karriere, og blir det i Viking? Ja, jeg har et års kontrakt, og så tar jeg bare kamp om gangen og prøver å komme meg i skikkelig form, og sånn at jeg kan bidra skikkelig. Det er godt å høre. Er du også liksom, har du begynt å reetablere deg her? Er det hus på Figgjo og de tingene der, eller hvordan er tilværelsen? Neida, jeg har funnet meg en plass å bo, ja. Så det er godt å være hjemme, spesielt når jeg har mye familietid. Det er godt å høre. Gratulerer igjen med den viktige utligningen, og velkommen tilbake, Birker. Ja,